President, det har vært valg i Storbritannia, men det er jo også mange andre land i Europa hvor du har høyrepopulistiske partier som vokser frem, og du har også høyre ekstreme partier eller bevegelser som vokser frem. Men du har også noen partier som ligger i, som har en statslederposisjon. Jeg tenker da på Ungarn, som jo med statsminister Viktor Orbán, som jo i fjor uttalte at han ønsket å bygge det han kalte et illiberalt demokrati, og mener at dette var mulig også innenfor de rammene som er i EU. Dette er i høyeste grad bekymringsfullt. Og mitt spørsmål da blir til statsråden, hva gjør Norge for å sikre liberale verdier innenfor EU, og også å motarbeide denne type tendenser? Statsråd Helgesen. President, vi er svært opptatt av og svært bekymret over utviklingen i flere europeiske land, hvor populistiske og ekstreme og ytterliggående partier får fotfeste. Vi er bekymret også fordi vi vet at dette er en utvikling som tilskyndes av krefter i Europa og EUs nære omland, som ikke vil europeisk fellesskap og det transatlantiske fellesskapet vel. Så er vi også bekymret over at det på regjeringsnivå i et EU-land som Ungarn kommer så klare signaler i illiberal retning, og derfor så har vi også gått tydelig ut mot den retningen, politiske utviklingen vi ser i Ungarn, og vi har gått tydelig ut med at EU bør håndtere Ungarn på en mer kritisk måte. EU har redskaper til sin forføyning som de kan sette inn mot Ungarn. Og vi er i fortsatt dialog med EU om dette, selv om vi registrerer at det er motvilje mot å ta robuste tiltak mot et medlemsland.